Jeg må gjøre et video nummer 2 om skillna og oppattergifto. Vi vil ha sutja til, for å sutja til i 4 Korintier at vera 2, eller vera du som tryggvande gifter vi øynene som vantryggvande, og han eller hon ikke vil være gifte vidt der, ikke vil være tun tjunafella i årsek av tuert og en tryggvande, og han røymer fra der. Ta du ikke under tralldom i slukum føren. Og ikke under tralldom mersker til, ta mata mersker. Ikke under tralldom mersker at du er av heftur, av bunden. 4 Korintier 13-15. Og kvinnan som hever en ekta mann som tror ikke, og om han være så nøgtur at dveljast vi henne, let han ikke færa fra honom. Tøy at hin vantryggvandi ekta mævren halgavur av ekta konene, det vil si at du tryggvandi ekta konene. Og hin vantryggvandi ekta konan halga av ekta mannen, det vil si at du tryggvandi ekta mannen. Annars var bøten tykkara av røyn, men nu det røyn. Nei, høyla, unnskyldda. Men om hin vantryggvandi færi av sted, hvis han røymer, let han færa av sted. Og en brauer eller en syster ikke under tralldom i slukum førun, men god til å kalle okken til friar. Ikke under tralldom i slukum førun. Sørst du, det kan rikka, og fra okkara suju så jeg vil ha at han innstillingen av vid, vil jeg alltid røyna. Vi røyma omgantui. Men det kunne godt hent seg at ta i tur kommer til trygg, for tu som gifter vi som vantryggvand, som ikke vil fylja Jesus, at som fra lujer så vender han seg fra der, du ikke spennende mer, du vil ikke synda vi hånden til henne, du vil ikke gjøre noe som helst som synd ut, du har funnet en annan herre, og vi kommer til å velge rymmer fra der. Lett han fære sted. Vil han til, ikke bira det av du, og du ikke under tralldømme. Ikke under tralldømme, det vil si til å ikke bande av det, du ikke kravd til noe ut i føren. Så kjøtt som han er ferdig, så du fruer og leiser. Men, og i vers 11 så gjør vi et annet døme, og helt noe annet ting. Og i fra vers 20, og ta mun giftu bjaui, her det ikke vantryggvann sammen vantryggvann, men ta mun giftu, det vil si ta mun kristnu giftu. Bjaui ta ikke men Herren, let ikke ekta konuna færa sted fra ekta mannes uinon, så du ta han skal teka et døme om røyming, så det ikke til at mævren kunne funnet på rundt fra konens uinon. Men det til at konan kunne gjerne funnet på det, og det til som han ser, fer etter fer, nu og i aravus har vi sett det. Men Herren sier vittigalla at let ikke ekta konna færa sted for ekta mannens uinon. Herren gjev der ikke lov til at færa sted for ekta mannens uinon. Du som hever en tryggvande mann, du som kallar til tryggvande. Du er ikke lov til det. Så stender vers 11, men og om hon færi av sted, let henne være verande avgift, etla være endursjøvna til ektamanns søns, og let ikke ektamannen køyra bort ektakonu søyna. Ektamannen skal heller ikke køyra bort ektakonu søyna, han skal ikke få å lære å skilna var skriv og køyra henne bort og skilja seg fra henne, og hon skal ikke røyma fra henne. Hette tryggvande i midtlun. Etla øysne i brøyar forstand, mellom tryggvande og vantryggvande. Og faktisk alle mennesker. Hette det som Gud vil. At ånden skal fære sted fra sunnen tjunnafella. Ånden. Så spørningen, når nu skillnaver? Han henter åpenbart ikke vidt at annar fære sted. Han henter ikke ta. Du her stod, men og om hon fære av sted, let henne være verand i avgift.
Etla være endursøvna til ektamannssyns. Så hun færen, og hon ongan annan fær seg, og ektamævren her etter, og han hever ongan finnst her, så Guds vilje til at hon fyr atter til kvann, ektamannssyn. Ja, men han ikke rundt? Han så ektamævren hennara? Kanskje det blivit skilt, kanskje skilden av å skrive under, til færen kvart sutt, huset skilt, ringen var tidsen av. Men så langt som kvartjen av dem hun finner seg en annan, så det de egentlige ått. Det stadigvæk tjun. Og det som det har gjort alt for kjærst. Og det eneste som Gud vil til at hon fyr atter til ektamannssyn. Edla mævren som kolde bort ekta konsyna, teker han atter. Det det som Gud vil. Men ikke hvis andre av dem finnes en annan. Ja. Nær skilnavur, han ikke anna røymer. Og ikke endelig skilnavarskriv gjørst. Skilnavur tøy annar fær sær ein annan. Hvor så driver hår? Hvor hårdruvaren? Hvor fremt hårdom? Ikke endelig at han som runde kunne godt hava gaua grunn til at det var, det ikke rett, men flytte ut til han orskaide ikke mer, og kanskje varst du uthaltelig, eller uthaltelig. Men det eneste rette er at de funnet ut av det, og at de kom sammen etter. Til at det i tjun så langt som kvargen at du kunne finne en annan. Men han som ikke vil gjøre det, men som fær seg en annan, han hårdrøyvaren. Så kan det godt være at han som blir runderfra, som endar vi over hårdrøyvaren, til han som runderfra der, hon eller han, orskaide ikke. Det var avuthaltelig. Og vi kom flutte ut, og omkring tjallar og bo et landa, og jeg så bo her i 2 år, og du til å snakke vi, kanskje. Jeg sier bare så. Men først du der en ære, og til det bæ i tryggvande, så du hårdrøyvaren. Du framt håret med henne som ikke kunne halda det ut, og som får, og ikke fikk seg en annan, men boja etter at du skulle bli i ordan. Så som han det sammen. Ja. Det som skilur åpenbart ikke til at annar flytter ut, eller røymer fra her, til Herren vil, affæren, så skal man være avgift. Til at jeg ble det skilt, hvis vi er verande avgift, så skilnavar skrivet slite. Skilnavar, tjonar brev avgilda, kan man säga. Men det ikke det som skilder sunter. Det som øynar tvei saman den kinslige akten, og det som skilur tvei sunter tøy en 3 pastor kjemur og i middelen. Vi til at annar av hesum bavun øynar seg vi øynar 3 pastor, ta tjonabandet skilt, skilt. Sart du tar rette at tid trolova, og tid vera signaje, tid vera byenfyre, og gjennar kristnare møgnhøyt, av omkring kristnen mann, han legger hender av dekon, og til allment, suttja dekon, til ver allmanna kun gjørst, og ein lander vorsla ver hilden. Så tid gift. Og hava tid kinsliga samver, og tid gift, så kallas det siløyse. Tog øymanna boja vi tog inntil broarnottena,
Og gjør man det, så vil tjonabandet innsikla. Ta i den kinslige akten finnes her sted. Det står sånn at her 4 Korint 6, 16. 4 Korint 6, 16. Vet at det ikke at han som sambunden til henne skøtjo ått lika. Han som fer til henne skøtjo, han vil ått lika vi henne. Adam kjente kone sina, og ta blev det ått. Hon sa Maria visste ikke av mannen. Hon er ikke kjent mann. Hon visste ikke av mannen, hon er ikke kjent mann. Tog at det var bare trolova i. Og tog var det ikke tjon. Men, ja. Så at det som skiller tjonabandet sånt, det at annar av dem fær seg en annan. Og så er det ikke endelig at de ble gift. Det er ikke det som gjør at det fyrre tjonalegi avgilda. Nei, det lagt til bråte. Av de kinslige aktene som annar av sånne två parten har utført, vi har en tredje parten. Og det ikke takka feil av, det merkest. Det hent, så kan det finnas det sottar gjer, og til det som øyre henta, at det var jotta og fyrirgivet. Det en rævlig gjer, men det øyre jottast, og ver det jotta så øyre fyrirgivast, og man øyre røyna at genga vujare. Men så er det egentlig fyrirgivet det som hente, og tid komma saman og anda og sal og hjärsta, og det var grøtt og fyrirgivet, og så kommer det saman atter. Ja. Så at det så løs at du hever en vantryggvande mekka, og han røymer fra der, så du ikke under tralldom i slukum førdun. Ikke under tralldom. Det er at Herren tykker hatt fyrir tog at det blir egentlig tropult. Og hvis det vantryggvande fer, du vet hvordan det vantryggvande og det ganger ikke langt tog, til han eller hon fer seg en annan, og til også ta det en gildig grunn, til at det ikke ått i anda, men til vi som tryggvand og jeg røyna til og at lytta og at bia fyrir og vittna fyrir til vantryggvande og vi er ankan til å være at han som røymer ankan til, ikke under nøkken omstøvun aldrin vi tås om her ta i det henter hvordan stilla vi dokken ta røymte til en vantryggvande tjonafellegi så er du ikke under tralldame til å si om han eller hon ikke blir gifter atter, så ganger han 2,5 år, så hørte nei, nu helder han sammen vi henne, eller hon helder sammen vi honom. Det kan du bare blase etter, eller du vorst, leta fære, det var ikke kraft av der. Du er ikke under tralldom, det var ikke kraft av der. Men det var kraft av der, to tryggvande, og med vårt tryggvande, til det tjon, og annar røymer, så det ikke skilt, det stadigvæk tjon. For tog om hon rundt. Det stadigvæk 8. Og god vil at du skal være for atter til mann tøyngana. Det det som han vil. Og at mevren ikke skal køre bort til konesvinna til seg, takk han atter. Det det som god vil. Atter til ekta mann sånn, ikke sånn fyrre ekta mann, men sånn ekta mann. Ja.
Men er du færen fra tunn ekta mann, og så har du til boi, du er fra noe ganske 2 år, så har du, når han helt sammen med en ærere, så færst du ikke atter til hans herre og sier, ho, du en kona? Nei, ta for sånt. Så du det er bare og i tog før noen her som kvargen av dem, det finnes ikke en annan. Hatt det som god vil, så langt som det kan gjerast. Så langt som det kan finnes her sted. Ja. Det er det. Og det er omgående så løsning at man fer i middelent vei og på nekra måte. Tog at hevur annar parstren finnes her en annan, ja, man kan røyna snakka vikommande, vi vikommande, men ta øy du ongan rett til han eller henne møyra. Ja. Hatt det trobel vidskifter, og jeg skal si at det er at hese tingene her, de fleste er fullkomlig blinda for dem, og de skilja hverskje åt eller anna, og isen her, før enn de rekker til nær, før enn de rekker til sjolve, eller øyne til nærmest, og hvis du er en bibellesende person, og du lyser bibelen enn jeg var, så først du har suttja hvordan hese tingene henger sammen. Og tar aller flestu lærerne og pratikerne av Guds åre hava hverskje hødd eller hele av sin tingene. Tar vita hverskje åt eller annet. Hava fullkomlig forkjærta møyngar. Ja. Jeg minns det at jeg lest 2 eller 3 bøker, det var man sa onker ting, men jeg fikk slett ikke fri for det. Så fikk jeg fætter i en norskare bøk, jeg minns ikke hvordan det er. Jeg landet gjerne fra onkeren. Og her var alt rett i. Og jeg sa ødels ting, men så jeg finnes ikke noen ting på plass selv og øsene. Nær og skillnaver finnes det. Skillnaver er ikke hentet for de andre rundt. Skillnaver heller ikke endelig hentet for de skillnaver skriva. Og tjonaband sattmalen er sliten. Når skillnaver er hentur, ta je ui annar parsteren fersar en annan. Og tann fyrre av få seg en annan er hård drøyvaren. Oansett for runde, oansett for hva drøyer, oansett for bæ om skilsmisso. Drøysen lukka mykje. Tid og tjun, så langt som kvargen av dere her finnes en annan, til man hever bare øyne sen. Man hever bare øyne sen. Utan så, du erst øyne som fast vi florkonar og i. Ja, så kan du fra til Saudi-Arabia. Eller omkring stat her som mormoner er i Amerika. Utah eller et annet. Men i Guds egen så er det her hvordan tingene henger sammen. At skillnaver henter ta i annar færser enn annan. Ta henter samøyningen. Ta henter samøyningen, og ta kvettast òsne bondene til tan fyrra, som du varst ått vi. Tog er den kinslige akten så utroliga skal jeg si at det er alvorlig. Tog er siløyse og hår alvorlige synder. Og hår finnes her sted vi er kinsligere akt. Og at driva hår i møte konetøyne, eller at driva hår i møte mannetøyne, til vi til at du er sammen vi øren. Og vet du kinslige aktene vera tvei
samøynaje, og vi de kjenslige aktene vera tvei skilt suntur. Og sjálvandi skulda skilja suntur, så må det være vi tog at annar av dem hever vi en tredje part å gjøre. Hvor så driver vi hår? Ja, det har vi langt svære til kun. Tan som rymte? Nei. Tan som først får i sang vi øynen og øren. Til hårdrøveren. Spørs du med, så det konefalt ikke nødt ut av tutjeføren. Gjør så vel. En som taler så som gjør om hese ting. En som lærer det som jeg har lært. Og det som jeg har lært nå. Og ut i fyrre innslanden, etter å hykke etter det første innslanden nøysene. Så først til holdene. Han vil kalla vår en falslærer. Tog han lærer ikke det som folk flest heldur, og det som møynighetene lærer, det som lærerne lærer, men jeg har lært det om det som Guds ord sier. Det har vi. Just det som det sier. Jeg har lært det til å trudja grunder rettvisgjerligere, for oppattegyfto. Den første er deg, den neste er siløse, her som to han avsetje, og her som han som var siløser med der rumte fra der, og ikke vilde fyrgjevast, ikke vilde sattast, ikke vilde gjevast, men for. Ta driver to ikke hår, hvis det to gifte det oppatter. To vi ikke driver hår. Og den tredje grunden er fraryming. Men det skal skiljas på den måten, det er ikke bare fraryming og så ikke mer. Det er ikke her det ender. Men det en vantrykvand som rymer fra der, så det bare fraryming. Han rymter, du kan skifte det opp at du ikke under tralldamens lykken for den. Du leiser. Leiser til kvært, til å skifte det opp at Men det tveit som tryggvande, og annar rymer, så ut fra konteksten og i 4 Korintier, så øyer to som frarymdur fra, boja etter stakkala vattnet som rundt fra der. Hvordan langt? Jo, inntil han, eller hon, hvis hon sier vi, Guds ord sier hon, inntil hon, så langt som, ja, altså inntil hon får seg en annan. Hvis hon ikke får seg en annan, så langt som hon ikke får seg en annan, så du skilter til å boja. Så jeg først hoder en annan, og hon romte fra der, og ankan får seg, så to hårdrøveren. Kvoi, du var han fyrre, fer i sång vi en øren parste, enn til det gående, som han som to fekst der, og var skifter vi, men som rundt fra der. Ja. Så det hankret her altså sammen. Og det var det, og jeg lær ikke kvørse i kvett, det er faktisk fløyt av det, det er lyka port. Bispor, prester, altså 90% av presten mener, altså alle pretter man i farge mener, tar det alle for kjært hvis det mener noe annet det som Guds ord sier. Og det som jeg har lært til kun, det rette, jeg vet det. Døylt det. Og jeg får snakke av noen undersatta til høvespresten, det er nytt ikke. Til at jeg har i årene til høvespresten, jeg leser det, jeg har en skil av hva det her merker, hvordan langt sammen. Fra ryming den tredje grunden, men hon hanger sammen vi grundene. Andre grunden siløse. Det fra ryming,
så du leiser bæra ut i føren her som tann som rundt fra der var vantryggvande. Så du frøyer, ikke under tralldømme, pura leiser av deg, du kan skifta deg opp at du morgen hvis du vilt. Det vil si at her er en måneder om det er vantryggvande eller en tryggvande. Og ut i føren at det er en tryggvande kona som rymmer fra sin mann, så skal han være verand i avgift eller for at til mannsøyn. Men det kan bare finne seg sted, hvis han altså leiser for at til. Og for han ser en æra, ta tur rundt fra honom, så han hårdriveren, og du ikke sek. Men rymmer til fra til manne, og fra honom og i 20 år, og han har omgå finnes ser, han sitter enn her og bojer etter der, så du en hårdra, og en utforskalta teis, til løt og til først en annan mann. Der du. Ja. Til Florida øsne. Florida pura øyne med meg. Ja, ikke det? Ja. Jeg blir få en under nøsen her fra Florida først. Og slikka inn i nøsen og så alt mulig. Under nøsen. Ja, bokstavlig under nøsen altså. Men så sånn hun det sammen altså. Og altså, jeg husker om at det i 2 år. Bokstavlig husker. Altså, sånn her, at det en løgndardommer, hvordan det til? Altså, det noe som ikke har skilt? Altså, jeg dropper det ikke før jeg kom ui djøgnen. Og har finnet svære på alt. Så ferdig og øyne av seg hittel og mer, og så det hatt av det. Så hatt det avgrått, og så det neste ting. Og så hese tingen her fikk jeg fullkomlig grøy av for 14 år siden. Og nå har jeg fortalt deg, gjør så vel. Det som man så ser folk gjøre, det tryggvande folk. Det altså snakkar du vita om disse tingene, så vita de ikke, de kunne ikke svære for i bøe. De kunne ikke gjøre der en holdbæra grundgjeving om nekka som helst. Sars du, til dømes Matteus 9:9. Matteus 9:9 sier til at det et undantak for når det ikke eller for når det hår til et undantak. Og tog, når det hår at skiljast og giftast opp atter, til siløse. Og det måste du skilja, at det og tog føren her som du sekleiser. Du tan sekje, så du seker at han vil inntjøkne. Bæg og æren og atana og alt du. Inntil du ene forventer om for fyrtjøng, hvis du gjørst det. Men sørst du ta samme parallella skriftsteg i stendur i Marskos. Det 5:32? Nei. Det stendur i Marskos og en lærastane. Men her stendur ikke atler her stendur ikke undantekje, men til parallellt skriftsteg. Men her stendur ikke undantekje oi her. Det stendur bare, Jesus sier bare at han som skiles ved konen sin og giftes opp at du driver hår. Så om Marskos har ikke tidset til vi, at det for hår sætter undantidje. For hår sætter undantidje, det er undantidje om det er for siløse, merker til at det et undantak oi hasen her. Det er tøy siløse fanns her sted. Tøy siløse var årsøkken til skilnaden. Og vel av merke her til han sekløse. Ta drøyve to ikke hår om to gifte til oppater. Hatta måste skilja. Hatta skilja det flest ikke. Jeg har snakket vi øyne rikva folk om at her, og bare øyn av ødelen som jeg har snakket vi, jeg vil gi meg rett og svær. Bare øyn.
Så att det är Matteus 5:32, ja. Matteus 5:32, det är helt av Markus. Matteus 5:32 då ständer hit. Jesus säger här i Matteus 5:32, men jag säger till att kvar som helst du ska köra bort till konesyna. Okej, jag har gjort det ständer här. Undan det inte för silösesgrund, väl träna fram i hårdan. Ja, kvätt vittlas det så iver, det ständer här. Undan det ständer röjsni här. Og da vippar åsen her, du måste hava hatt og i hoa øysene tøyt og vidtjerst fyrra grunn tjei tan kapitlen om frarøyming og alt det der, hos hongra der saman. Tøy at og fyrra grunn tjei. Her standa tei indislige årene, som nu loksens rett tøyt og føresko King James, kommen av førest altså, ut av føreskon. Og i fyrra grunn tjei, 22 og 28, du bunden at ekta kono, søk ikkje at vera lostur. Lostur. Søk ikkje at vera lostur. Det er alle viktig å si leisur her. Ta øyre vera lostur. Du lostur fra ekta kono, søk ikkje ekta kono. Hatt røyn til Paulus. Men så sier han, men og du gifte det, du er ikkje sinta. Du lostur? Hvordan blir man lostur? Det er sånn at du er bunden. Hvis du er bunden, hver kan løse det? Du kan ikke løse det selv. Du er bunden. Det er å være bunden. Hvordan blir det lostur? Jo, det er vi tog at i tog føren er det at han som du er bunden sammen vi, han løser det. Du blir lostur. Du blir lostur. Du vil det ikke. Og det er grundtøvnen i alle bøyblene, til at de rettvurs og de høyla av godsbøtten, de vil ikke det, og de gjør ikke det. Jeg sier det akkurat som at de som skiljas fra tjunafella av søgnen, råknen de ikke som godsbøtten, ikke den øyneste øyne av dem. Ikke øyne. Ikke den øyneste øyne, at de gjør det. Og gjerst du det, og hever du gjerst det, og hever du det, og gjerstan, at det er leia gjerra det, så kan du gjerra så vel vende rump og stump, alle som du erst. Eller alt som du erst. Du får heksa et heis. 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 Du løstur fra ekta kone? Hvordan blir man løstur? Vet at hon skilser fra der. Så du løstur. Løstur. Ikke leisur, men løstur. Det vil si at du blir skiltur. Tog hever at vi fra rymminga gjerra, at konan rymde fra der. Løstur. Så stender her, men og du gifter det, så er du ikke synta. Gifter du det opp at den konan du heier rymde fra der, vær en vantryggvande, så er du fullkomlig leiser fra du i testunden fer, men vær en tryggvande, så hever hon teg bøyene fra herren at bøya, og røyne er sattast at vi tar mannen hun rymde fra, men er hun rundt fra der, og hun finner en annan, testunden finner en annan, så kommer Matteus 9:9, og gjelte, at nu har hun drivet hår, nu er hun stileis. Ja, så driver to ikke hår, to gifte til oppater. Matteus 9:9, og 4:6, 20 og 28, skulle koppla saman for å skilja holdina. Og inntil du skiljer det, så skiljer du ikke. Og inntil du brukar føresko King James, så hever du ikke trusja grunter. Det Jakob Dahl og Viktor sier bare, du bunden at ekta kono, søker ikke være leisur. Du leisur fra ekta kono, søker ikke ekta kono. Du leisur? Det vil si at de som leis, de som mange kono hever, tar som mange kono hever, tar som leisur, tar som ikke søker ekta kono. Det passer i over ikke. Det passer slett ikke.
Men tar som løster, det vil si tar som fraskilter. Tar som fra runter. Fra runter, det rett året. Tar få at hei ra fra Paulus, ikke søkja seg ekta konu nummer 2. Men kunne da ikke halta seg, og hun rundt, og hun finner en annan. Det måste skilja ut fra vers 11. Vers 11 sier, men og hun färjas det, at han være verand i utgift, etla være endersøvna til ekta mannsruns. Ja, så måste du være her, til stedet tja henne være endersøvna til. Og er du utan fyrir jeg fått den æra, så er du hårdruveren. Men fer hon og fer seg en annan, hon kan få seg typiskt konefolk fer seg en annan som vikna. Som vikna, hvis ikke æren tar farnar. Det er det som jeg vil si alt mot liv. Jeg vil ikke annet si. Jeg vil ikke si til at en kone fer fra en mann og er verande ensamhet i æravus, vi hjertasorg, og at hun græter om det som hendte. Det er fløyt av det. Fullstendig hjertaleser, kjensleleser, spørs meg. Godleser. Spiltar. Det som man så ser til at unger tryggvande menn i beste åren, kanskje første 30, 31, 32 år, 28 et eller annet, bliva fra rumder fra, konan bliva forheksa, av omkring sendingen, kjellap noen øren, konan i bindeklubb og ditten datten, eller grannalenen, som fytla der vi ødlun, djevelsens liknun, og så knapplega så mæveren for ordligur, simpelthen for ordligur, for gavur til henne, en ordentlig mæver, og så røymer hun bare. Og hva ser man? Ja, så mennene ganga i møgnøyder, og nei, det kunne ikke skifta seg opp at det. Selv om han som rundt, hun færsar øynbein av veien, så ganga nummer 2, ganga 8, nummer 3, så ganga 20 år, så hun har 5 era menn. Og ta lengt om lunsje, så hoksa man til, ja, nei, alle givna snakk om at her, alle har glemt at her nu kan jeg få meg en æra, og så få der sånn æra, tog jeg det øyneste at det hanger av til hva folk sier. Til det øyneste hva folk sier. Det er hva det nå ikke for å si, at jeg har glemt at det nå. Men hvordan Guds år lærer om disse tingene, hva det er rett og rengt, og hvordan disse tingene henger sammen, og i Kristi hoa, og i Bibelen lærer til ånden anelse for det. Ikke i det for det en gang. Ikke det for det. Og møgnjødene er fullstendig blåster. Her ånden Bibelen, ordentlig bibellærere, og i sånne møgnjødene. Jeg har sett det. Vi lærer, vi har alltid lært. Og så lærer vi, nei, heimamisjonen lærer. Ja, og så er det til, ja, hvor lærer vi til? Nei, til prestene, altså, eller tann og tann presteren. Jeg vet, ja, två eller tror jeg flesta prester, og tar halda akkurat, tar halda ankur skøyer inn i gøt og ditten og datten. Hva er det øyder, du veist, og i kyrkjallaren i gøt, og så har man hørt her, og når jeg tar sier til. Å ja. Og til egentlig at han som tar som titter under, det er prestaskaper. Prester. Folk er ikke prester. Men Guds år, at leta det opp og skilja det rett, og finna fram til den endelige sannløkken, og som den suttja ljøsi her, og i ta djeva til det kunne ikke ut en gang. De prøver ikke på det en gang. Prøver ikke på det. Og da du høyre sannløkken, så skriver den å bære som lign og falsklæro. Sjurur kan ikke vite noe som helst. Han er skilt til tverrferer. Han kan ikke vite. Og så når sjurur, han slipper ikke at tala til okkun, nei, han skiltur.
Ikke be jeg sjura at du hava Mikkelsmøte, han er skiltur, han er skiltur, han er skiltur. Tvær koner av rundt framar. Ja. Og nei, nu, jeg tror ikke snakka om det, nu har jeg sagt ikke sannlagen om det her. Nu kunne du bare pilka nøs til å se hva du vilja. Det var også grunden for at man måtte til at jeg ikke måtte slippe tala i misjonshusen til dømes. Og et klassisk døme. Tog at falske helt. Hva for falske halda? Hva for falske halda? Hva for falske hugsa? Så det flertalsmøyningen og følelsene det som rørest og i falskjen, det er det som egentlig styrer. Ikke hva Guds ord lærer. Nei, det er det som prestene sier, altså. Det som vi lærer, at det kommer ned til okkara fra presten. Altså, er det blåst? Etter hånden så er det bare så valgsigna glad for at det ble utfrist og tjattkun. Virkelig valgsigna glad for det, altså. Det var en ta først til det, ja, men altså, vi tar stående en førska King James husmanjød. Her som det er hon som ræver, Guds år, altså, man har kvett alt vi prestar, folkekyrkene hundan til, bisp og pavan til, bokstavlig, han fyrir at til pavan. Lutherska kyrkjan, hon fyrir under at Antikrist i Vatikanen. Det er en langt fær, hon er veri her siden 1992. Hvis du at det fylgje henne så vel gagnest her. Altså, vil du være lutheraner, så måste du være utanfor lutherske kyrkjena. Er ganske mer lutheraner enn tid.